Nå kan jeg rope hurra, for nå har vi endelig fått byggetillatelsen i boks. Her skal det nye bygget til historielaget ligge. Imellom fjellene her og innganger på den siden. Et steinkast ifra skolen og idrettsanlegget og barnehaver på den andre siden. Så dette blir en sentral, fin plass. Og midt i terrenget her.